Hei alle sammen, og god dagen til alle sammen som ser på dette. Bli med meg mot sentrummet da, venn. I sted så var jeg en tur på sentrum her. Jeg gikk og drakk litt kaffe for meg selv, og så dro jeg raskt hjem igjen da så det holdt på å regne. Og så da kom inn, så ventet jeg ca. noen minutter før jeg bare skulle ut igjen eller ikke. Så nå er jeg ute igjen, og så tok jeg med meg jakka i tilfelle det begynner å regne. Så bli med meg mot sentrum da. Og så vet jeg hva som gjemmer bak denne jakka. Det er... Skal vi se, vil jeg se hva som gjemmer seg her. Denne silky kjolen her. Så skal jeg finne et sted hvor jeg kan ta fine bilder til bloggen min og min Instagram. Så dette er dagens hårstil som dere ser. Så den her kjøpte jeg når jeg var mot sentrummen i stad. Så den her, og så den her svarte hårklippen her. Kjøpte jeg her i Almada. Så bli med meg. Og som jeg har sagt, så ok, nå begynner jeg faktisk å bli veldig varm. Så men jeg er en frysepinne, så det er sommer jeg går med jakke nå. Men det er litt... Det er faktisk... Wow. Ja. Jeg tok med meg jakka i tilfelle det begynner å regne, så... Og jeg begynner å fryse, så... Fryser meg ihjel. Jeg er som en frysepinne. Men se, jeg har ikke... Det var sånn her, skal jeg sminke meg, skal jeg ikke. Det er alltid sånn, når jeg fikser håret mitt, så orker jeg ikke sminke meg. Når jeg sminker meg, så orker jeg ikke fikse håret mitt. Så bli med meg. Så dette er dagens hårstil, jeg håper dere liker det. Så nå skal jeg se om jeg finner noen fine steder. Her i Portugal så har de masse fine blomster og trær, grønne trær. Så det er alltid noen steder jeg kan finne og ta bilder. Den følelsen når du snakker til kamera og du tror du filmer, men nei, så la meg filme igjen. Den andre ble ikke filmet det jeg sa, men det jeg sa i sted var at den her kjøpte jeg i sted. Da jeg dro mot sentrummet og så en butikk jeg gikk innom. Dette er en hårstrikk, men den kan fint brukes som armbånd. Så ja, det er en hårstrikk, men jeg kjøpte den fordi jeg ville bruke den som armbånd, for den var så fin, se. Så tok jeg med denne posen, så jeg kan ha kameraet mitt oppi. Slipper jeg å holde kameraet eller legge det i jakkelommet, og det gjør meg tyngre. Så, ja. Så den her perlehårbøylen, de sitter sammen. Den her er litt tykkere enn den som er bak. Veldig fin. Også som sagt, den her svarte hårklippen kjøpte jeg nettopp. Så skal jeg mot sentrummet igjen, nok en gang. Fordi jeg kjeder meg der hjemme. Hadde ingenting å gjøre, så... Jeg må litt ut og frisk luft og nyte dagen. Før jeg drar tilbake til kjære Norge. Jeg vet ikke om de er så godt kjent her i Portugal. Når det kommer til amla-frukt, jeg gikk nettopp forbi sånn utenlandske matvarerbutikker og spurte om de solgte amla-frukt, men tydeligvis ikke, og jeg vet ikke om de selger her i dette landet, om det er så godt kjent her, det fruktet, i amla. For det vet min kjærlighet for amla. Så hvis dere vet om, hvis dere vet om de selger sånne frukt her, så gjerne. Ikke nøl med å legge igjen en kommentar, så jeg kan se hvor jeg kan få kjøpt det. Sjekk disse trærne. Her hadde det vært fint å ta noen bilder. Enda en fin park. Kanskje jeg skal ta bildet her?
Og nå er det deilig med at det blåser litt nå. Bildet jeg ser, en av bildene jeg tok nylig i parken, jeg har tatt flere, men ikke for mange denne gangen. Så jeg kan ikke helt bestemme meg om jeg skal publisere bildene i svart-hvit farge, eller i fargerike farge, så må det få hjelpe meg å bestemme. Se nå, det jeg skal se på det ene bildet jeg har tatt nå. Et øyeblikk. Se på dette. Her det ene bildet jeg har tatt i stad. Fornøyd. Dette en sånn, ja, naturlig grå, hvit, svart farge. Eller skal jeg publisere i fargerike farger? Hva liker det best å se? Jeg klarer rett og slett ikke bestemme meg. Men jeg tenkte noen bilder i svart og hvit, og noen i fargerike, og fargerike farger. Ja, det får se resten av bildene på bloggen min. Og noen av det på min Instagram-profil.